I dagens episode av Rockfolk får besøk av Carcosa. For forespørsler eller anmeldelser, skriv mail til rockfolk@gmail.com. Det var rockfolk@gmail.com. Det synes jeg det klarte. Hva, one take? One take Timberlake, det? Det one take Kristiansen, det vet jeg. Ja, ja, ja. Rockfolk. Og hei og velkommen til Rockfolk. Du er der, ja. Skulle du si, nå kan du begynne hvis du har lyst. Men det ordner du. Ja, nei, mitt navn er Bjørnar Kristiansen. Ja, mitt du. Navn er Erik Skjerma. Velkommen. Jo, takk. Jo, vi mangler en i dag. Vi mangler Saint Beffering. Lionel Beffy. Lionel Beffy, Beftefar. Åh, flere kan navn da. The Beauty and the Beft. Nei, det går ikke. Sean Beffery. Sean Beffery, ja. Beff Connery. Christopher Lambeff. Christopher Lambeff, ja. Ok, ta filmfranchiser og så dyfter vi Beff i det. Oi. Jurassic Beff. Forte. Texas Chainsaw Massacre. Beffiker. Beffiker. Det ble dårlig. Beffinator. Åh, oh, det var god. Beffborg. Hæ? Som Syborg? Sybeff. Men det er jo ikke noe franchise. Det er ikke bare en av Syborg-filmene. Jeg tror det flere. Oi, hør på han. Ja, hvis du dypdykker. Ja, hvis du leter lenge nok. Ja. Hvordan går han? Beffa er på, ja. Beffa er på boklansering. Så fjong han er. Nå, altså han var på jobb nå. Han skal jobbe til sex. Ja. Og så skal han bade i champagne. Dårlig sprudlende. Hvis man hører på en sikkert ganske middelmådig bok, ja. Blir lest. Og så skal det være, sikkert være bokbad etterpå. Ja, hva er bokbad? Det er alltid, er det når man sitter og slår an en samtale med forfatteren? Du, vet du hva? Bokbad er bare litterære kallenavn for intervju. Ok, skjønner. Den er god. Ja, for det er ingen som fysisk. Ja, den er god. Den er god. Ja, du leder videre, ja. Du, jeg har vi har jo en fast spalte som går på rundgang. Ja. Har jo startet med etter karantenen. Litt inspirert av karanteneperioden. Ja. At vi ikke bare prater om hvordan går det siden sist og båtpreik da. Ja. Så da tenkte jeg at jeg skulle intervjue en artist som ikke har vært her før i den anledningen. Du skal, vi skal intervjue en artist som ikke har vært her før i den. Jeg skal intervjue en artist som ikke har vært her som artist før. Erik Skjerma Singh. Oh, ja. Hvordan oppdaget du musikk? Oi, vi er der, ja. Meatloaf, Bad at Hell, kassetten. Musikk generelt, eller rock? Ja, når du skjønte at dette var noe du på en måte virkelig falt for. Ja, det Meatloaf, Bad at Hell, grå kassett uten sliv hos mor. Opptak? Nei, altså det var en offisiell kassett, men den hadde ikke sliven. Nei, den var borte, ja. Det var en grå kassett hvor det bare sto med litt mørkere grå tekst. Meatloaf og alle, og hele tracklista. Ja. Ja. Så den fikk kjørt seg. Den fikk kjørt seg. Vil du si den har liksom, at du kan nesten forklare litt at det du har laget etter det er såpass mangfoldig og variert, kommer litt fra Meatloaf? Ja. Det vet jeg ikke. At liksom at ikke det er noen regler. Det vet jeg ikke. Jeg vet ikke. Nei, det kan hende. Det var den gyllene treenigheten som dro meg en gang. Var Meatloaf, Nirvana, Metallica. Ja. Ikke sant? Ja. Men hva er det som fikk deg til å plukke opp, hva var ditt første instrument? Det var gitar, ja. Ja, hva er det som inspirerte deg til å ta på akkurat det? Fordi det ser jo ille tøft ut da. Altså det er, ja. Som, en, altså, det er som en viking. Altså en viking er kul, men han er jævlig mye fetere hvis han har svær jævla øks. Ser han fort mye tøffere ut. Ja, altså, ja, for det var på en måte, du både kunne være sentral, men også blitt på siden og rollemessig også, eller? Ja, det er det som ser kulest ut. Det er liksom å være spiss på fotballaget. Ja. På en måte. Ja. Føltes det ut som. Ja. Ikke sant? Skjønner. Fordi, dette her synes jeg er litt pinlig. Ja, bare fortsett. Det er hele meningen. Ja, takk du. Morgen. For du har jo laget en del album.
Fy faen. Ja, det er riktig. Hvor mange har du blitt? Du har jo ditt eget prosjekt under eget navn. Åja, vi skulle, altså totalt komplett diskografi med, med hele album. Ja. Som har sett dagens lys. Ja, ja. Det er relevant nok det, jeg tror. Ja, for det, det er et par som ikke har sett dagens lys, tror jeg. Ja, sånn det. Nei, da er det det er vel 14 med under en, egen moniker. Og så er det 3 med noe som heter By the Sun. Det som heter By the Sun. Og så var det 4 med noe som heter Whore Adore. 5. 4 eller 5 med noe som heter Whore Adore. Da, nå er vi tilbake i ungdomsåret, ja. Men dere rakk 5 album. Det var et ungdomsband, så er det ekstremt mye. Solid det. Ja. Det var ja, 16, 17, 18 ish. Er det noen band man kanskje har hørt om, kanskje medlemmene fra i ettertid, eller? Nei. Du har hørt om Jørn Brekke. Jørn Brekke var med der, ja. Ja. Og så er også har lagd 2 fullengdere med Veins, som er meg og Audun, som er elektro-helvete metal. Og så er det altså totalt, altså jeg liksom satt sammen folk til en plate. Men det har vært enkelt sånne singler. Men det var jo det du var med på, det der Blackpop-greiene. Det skal jo remixes og remasses, og så settes sammen i en total pakke nærmere jul. Ja. Som en slags reell serie hvor alt er balansert og lyden er bedre og bla bla bla. Det blir jo en skive. Ja, så vi er jo godt over 20 her da. Og ja, vi er oppe i 30-ish, tror jeg. På maksimale. Det er friskt. Og så er det, kommer det lederjakke. Ja, for det annonserte du her om dagen. Hva, fortell litt om det. Lederjakke med tødler på alt som man kan putte tødler på. Det er litt Pantera-aktig. Det er meg, og så er det Audun da, som jeg også jobber med i Veins. Og så er det Audun, for de som ikke vet om Audun. Audun Mel, kjent fra Time Warner. Spol tilbake. Blodspor, spol tilbake. Jeg gjør mye med Audun. Audun er en fin fyr. Og så er det Arve Barsnes fra Force Fed Horsehead. Og så er det Paul fra Orbiter. Ja. Som også da har spilt trommer på de 3 foregående skjermalbumene. Og jeg holder på å lage nå. Men jeg har på en måte startet litt på nytt med gitar-oramene mine. Ja. Og faktisk revurdert riffene mine litt. For nå tenkte jeg, dette her har jeg gjort 14 ganger før nå, har jeg ikke det? Så nå prøver jeg for å låte annerledes ved å bare putte autova på alt, så alt sier quack, quack. Ja. Det er taktikken denne gangen. Og det er en platt som heter Neon Doomed, og den kommer om en 3-4 måneder, tenker jeg. Det er, ja, for det... Og så, Jesus! Så spiller jeg et band som på en måte ikke er helt annonsert. Midlertidig har navnet Worship, og det er meg, Jørn Brekke, kjent fra Horror Door Fame, og også som han duden som synger i det der Jukke-coverbandet. De der Jukke-gutta. Jukke-kara som ikke er Jukke. Og så er det, og der er jo Beff. Befferen, vet du. Der er det Bass-Beff. Bass-Beff, Beffer-basseren der. Beffy Kilmister? Ja, Beffy Kilmister. Der har du den. Eller Lemmy Beffmeister. Nei, Mister. Beffmeister? Ja. Han spiller bass. Og så er det Kicken da fra Force Fed Horsehead og Livstid. Ikke sant. Ja. Men det lukter jo mer 2021, kanskje, eller? Det lukter... Nei, for det er noen knesoperasjoner og noen greier som skal gjøres, som vi må dunke ut før det. Så det er 9-10 låter som skal dunkes inn da i løpet av kanskje 3 måneder, da. Men er det... Så tar det sikkert litt tid å mikse seg. Ja, rundt jul høres kanskje realistisk ut, da. Men er det dine låter, eller er det mer fellesprosjekt? Vet du hva? Dette er... Her er det funker litt greit. Jørn kommer med noen riff, og så tar vi en vurdering om vi synes det er litt ræva eller litt greit. Stort sett så går det greit. Og så er det Beffa, han bare slenger seg på, for han spiller bass. Og så er det Kicken som spiller det litt annerledes av det han trodde han skulle spille. Ja. Eller trodde han skulle spille sånn, men så spilte han det litt annerledes. En liten aside der. Ja. For jeg synes det er interessant når man tar det man tenker på som tradisjonelt sett metal-trommiser,
ja. Og setter dem inn i prosjekter som ikke er metal Correct. Så synes jeg de har en tendens til å være jævlig inspirerende Fordi at de har en annerledes tankegang Det veldig gøy med kicken For kicken soundet en slags rar blanding av After Drive-In og Dinosaur Jr. På en eller annen rar blandings sted mellom der Og han, man kunne jo forvente at man skulle bli litt rastløs med brrrr, Men han egentlig ganske støkkurs Og han koser seg gløgg Fordi ja. At det litt deilig for han å ikke spille brrrr, Ja det, Virker det som at han synes da Det min erfaring også At liksom metal-trommiser setter pris på kanskje Ja, utfordringer da Men det på en måte ikke Vi har, der det Jeg har ikke ansvaret for Jeg har ikke presseansvaret av noe slag i det bandet der Jeg bare synger Noe jeg synes er veldig ubehagelig Ja Men jeg prøver meg på det Men du liker å utfordre deg selv som Ja, prøve noe nytt Jeg har godt av det Sunt det Hva det som inspirerer deg? Siden det kommer så mye Tanken om at jeg vil ha en ganske relativt Jeg vil ha gjort mye før jeg ryker med Jeg kan bli påkjørt en buss i morgen Da kan ikke jeg drive og tenke Ligge på dødsbredden og bare sånn Åh, det var 17 låter vi ikke fikk spilt inn Så det, det høres jo litt ut som hva skaudrymme da Kanskje Tankegangen i hvert fall Ja, og så er det noe med meg Hvor lett det er for meg Å bare sette sammen noe Ja, for der kommer det egentlig inn på Det er et annet spørsmål jeg har, skjønner du Ja Det er for at for meg Som utforstående Så virker det som nesten musikk For det er litt sånn som Lego Ja at Det er ikke så dumt Nei, for at du liker liksom Å sette sammen brikkene Ja, hæ? Ja, hva var det så? Hva er det flaut? Ja, det er litt flaut, ja litt ja, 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 ja At noen har liksom analysert produksjonen din ja. Hva sa du nå? Ja. Ja, at det som Lego At du liker altså det her, Ok, her du har en tematikk Før du begynner å leke da ja, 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 ja Og så finner du bare de riktige brikkene Og For du har jo en tradisjonell låtoppbygging ofte Synes jeg Ja, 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 veldig Men at det liksom Det gøyeste å sette som de brikkene På nye måter Med nye farger da Ja Og så det litt Jeg har en PC bak meg Du ser den litt sånn klappa og klar Her på en måte Det sånn ledningen står inn i lydkortet Det bare skru på PC-en Ja Skjønner du hva jeg mener? Ja Og så det å sette seg ned Som jeg ikke har noe Så det bare ta en gitar i fang Og så har jeg en vast collection av gitarer Sånn at jeg skal Som jeg alle får litt forskjellige følelser av bla, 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 Og en litt annen fil og, bla, bla, bla. Og så hvis jeg plukker opp riktig Så kommer det et eller annet kult Ikke sant Eller som sånn, sånn halvveis kult i hvert fall Og det holder Men du, vanligvis så har vi litt sånne der ustilte spørsmål Åh, fy faen, skal du dra den nå? Nei da, ikke helt Ok, greit Men for nå har vi på en måte tatt den alvorlige praten Tenker jeg Åh ja, ok, dette liksom en mini-episode En mini-episode i starten Åh, satan, ja Så jeg skal begynne med noen litt sånne, der, litt sånne der artigere spørsmål da, vet du Åh, fy faen, ja, ok, greit Fy faen, Bjørnar Nå Synes jeg det mye Ok, greit ja. Erik Sharma Singer Dingan Linglong Ikke være han der som sier navn Som er i sånn jævla studio Ja, ok, greit Kjør Hva din pet peeve I øvingslokalet? Oi Jeg vet ikke Jeg husker ikke hva det uttrykket betyr Altså en sånn Sikkert ganske liten Sånn som smatting For noen her Åja, irritasjonsmoment Ja På et bandrom Ja han trommisen som ikke, Altså når gitaristen prøver å fortelle noe til resten Men trommisen bare Ja, ja. Det gjelder vel egentlig uansett Det finnes vel blant alle instrumentalister, tenker jeg det ja. Du har alltid en fyr som bare står og spiller litt videre Ja, eller noen som skal bare Jeg skal bare teste den basspedalen jeg, mens dere prater Ikke sant, ja. Den er god Men stort sett det så, jo, jeg merker jo eldre man blir, jo mindre sånt blir det Ja, at du blir mildere Ja, det blir mindre folk som gjør sånn For det er irriterende Og folk er lettere med å være konfronterende Og bare si sånn drit i det Ja, ja. Skjønner og, Så jeg føler at det er ikke så irriterende Som man var når man var yngre dager Men Erik Sharma Bjørnar Kristiansen Hva lurer du på? Hva er Norges mest overrørte artist eller band? Åh, faen, jeg trodde jeg var skrevet på geografi Nå ble jeg livredd Norges Mest overvurderte band eller artist? Jeg lurer på om jeg sier Enslaved Ja, den er spennstig Enslaved er på en måte veldig litt sånn Det er nesten på vei til å bli litt sånn art-kredibelt De er jo godt innenfor det, tror jeg Ja, Litt sånn metalens motorpsycho i Norge nå På vei til å bli litt ja, Uten produksjonsmengden ja, Norges Tool liksom Åh, det likte jeg i hvert fall ikke smakket Men
Men ja, Enslaved synes jeg, jeg vet ikke, jeg har sett Enslaved to ganger live. For meg, det ridder metal i bunn og grunn, ja. I bunn og grunn. Ok, så du skulle ønske at de fortsatt kjørte viking-greia fullt ut og var litt sånn. Ja, men altså, dere er da viking-metal. Kan ikke bare fortsette å verge av det. Viking-black metal. Ikke, altså, ikke vær så arts, ja. Orker ikke. Ikke sant? For det er litt morsomt, for at jeg har et neste spørsmål da, som går litt i tråd med deg. Jeg har fler. Nei, men du får bare ett. Ok. Men det er god. Streng intervjuer, vet du. Ja, ja, ja. Hvilken bad habit eller attityde irriterer deg mest som andre band har? Du har jo intervjuet en del band. Åja, tenker du på hva slags holdning man har? Ja, eller sånn oppførsel da. Folk skal kjennes ut som de tar litt ting for gitt. Kan du sammenlignes litt med litt sånn cockiness? Nei, for litt cockiness kan være charmerende. Ja. Men folk som tar ting for gitt synes jeg kan være charmerende. Folk som er sånn der. Ja, altså vi hadde jo, altså vi hadde jo, altså vi fikk ikke betalt, da går vi ikke på. Ja, ikke sant, den der, ja. Vi hadde reit til Tyskland, det var 200 mennesker som er her, men får ikke vi penger, så går ikke vi på. Ja. Da er det ikke charmerende. Nei. Da er det penger som gjelder. Så jeg hører jo at du setter pris på en viss litt sånn ærlighet da i musikk. Ja, men jeg bare tenker at det er også litt sånn der, innse hva man er og hva man har. Og så fort det bikker over, det liker jeg, ikke, liker jeg dårlig. Og heller overraske da. Ja, altså, si ok, du lager et fiktivt band da. Vikinghorn. Bandet Vikinghorn. Jallarhorn. Bandet Jallarhorn. Ja. Jallarhorn. Du får ikke dem til å spille under den prisen. Nei, ikke sant. Og så ender de bare om. Men hvor mange plater er de? Nei, de har to. Ja, ok. Hva er de? Hva er ratingen? Nei, det er fire og fem. Første platta fikk fem. Den andre fikk fire av seks. Gjennomsnittlig. Ja, ok. Jallarhorn. Men hva spiller de? De spiller folkmetal med preg av, altså de har noe sånn, de snakker mye om skog på en helt annen måte enn alle andre, ja. Som er unikumt for dem da, tydeligvis. Og så er de kanskje signert på en sånn kjempelite enmannslabel i Italia. Og så kommer de kanskje hit, og så skal vi prate med Jallarhorn, og de er litt oppa på. De føler seg litt for store for å være her i hvert fall. Ja. Og i stedet for å være takknemlig for at noen gir dem oppmerksomhet. Eller de kommer, de er sånn der, man sender melding. Hei, har du lyst til å være, ta en del i dette her? Som er en del av Greater Good. Nei. Ikke, altså, ikke, det er ikke snakk om for vi skal ha så mye. Jo da, men dere spiller jo ikke noe sted. Dere har ikke noe å gjøre. Er det ikke bedre å leve som band, liksom? Mm. Og så faktisk være med på noe som er, gir dere en høyere kredibilitet da. Og nå sier jeg ikke at ikke band skal ta seg betalt, men det er noen som er sånn, det er noen band der ute som er sånn, du ser dem aldri spille i Norge fordi de får ikke betalt nok. Og da tenker jeg litt sånn, det liker jeg dårlig. Spesielt når det er fan, det er, nå er det ett band jeg tenker spesielt på, ja. Som har den regla for seg. Det skal jeg fortelle deg når vi skudder mikkene. Ja. Men det er et band som er sånn, de spiller hovedsakelig i Tyskland. Og litt sånne type ting. Nei, for jeg kommer ikke til å si svaret. Å få dem til å spille i Norge er sjelden vare. Ja, ikke sant. For det er ikke noen som payer nok, liksom. Og det er sånne type ting da. At du ikke er litt takknemlig for hva du gjør. Ja. Litt, jeg sier jo ikke at man ikke skal få betalt, men kanskje man skal kutte litt ned på budsjettet noen ganger for å justere seg da. Nei, man anser seg selv som et råflott, svindyrt band som forbeholder seg litt skinnheldig i forhold til andre. Folk som føler de er over andre band. Ja. Selv om det er noen som naturlig er over andre band, men jeg liker ikke følelsen at de vet det selv. Skjønner du hva jeg mener? Skjønner hva du mener. Fett, flott. Kan du slutte å rante? Ja. Erik Sharma, plingelingeding. Ja. Du er han fyren der, ja. Har du noen gang hatt sex til egen musikk? Nei, det har jeg ikke. Har du vurdert det? Nei. Alderi. Det var litt trist da. Du er jo glad i Metallica. Ja. Men hvordan ville du i gåsetegn redde Metallica? Hvordan ville jeg redde Metallica? Som produsent? Ja, du får jobbe med å produsere nye Metallica. Ja, da hadde jeg, for det første så hadde jeg sagt, gutta, nå skal vi vekk fra PC-en.
Vekk fra PC-en, ja. Vi skal vekk fra PC-en. Vi skal vekk fra klippinga og liminga. Det numero uno. Og brickwallet lyden, sånn at den blir steinhøy, steinhard og udynamisk. Det steg igjen. Vi skal ikke lage disse her låtene. Disse låtene her, de grunnideene kan være lagt i dette her headquartersen deres. Men nå skal dere til... Nå stikker vi til Italia, eller vi stikker til Frankrike eller et eller annet. Skal vi bo i et eller annet sånn her Chateau de Fleur, som sikkert fancy og flott og fint, selvfølgelig. Sånn at Lars kan drite på 12 dasser hvis han vil. Ja. Men dere skal til en ny setting. Vi skal spille inn på bånd. Ikke for at jeg har ingen interesse av du analogt utstyr. Nei, du får med deg tekniker da. Ja, ja, ja. Men jeg har ingen interesse av analogt utstyr. Jeg er ikke noe... Jeg, teknologi brukte til helvete tilbake. Men Metallica, de må ta en pause fra det. Ja. Fordi at du merker det så på scenen, at dette her er bare matet inn i dataen og dratt og vridd. Ikke sant? Så de må på god gamle dagen, på god gammeldags måte spille inn litt ordentlig. Mikkoppen forsterker og... Ja, mikkoppen forsterker. Og de må spille hele riffrunden, ikke bare klippe den ut og så loopen. Ja, ja, det er faen meg godt poeng, for det hører du faktisk når du sier det. Du kan høre at de får sånne breaks, ja, hele tiden. Ja, de spiller kanskje riffet 5 ganger, og så plukker du ut der hvor det er strammest, og så klipper de sammen. Få det tilbake. Og så hadde jeg sagt, nå gutta, nå må dere finne den gyllene middelveien mellom And Justice for All og Load. Ja. Nå må dere finne gyllene mellomveien mellom der. Nå må dere slutte å prøve å være sånn hyper-cyber-moderne versjon av gamle, pakka inn i en slags weird new metal, metallisk dårlig datalyd. Ja. Og så må dere skrive låter her. Embrace radiovennlige Metallica litt igjen da, kanskje? Både og, for altså, jeg opplever jo som... And Justice for All, de lengste, mest kronglete låtene der, jo, synes jeg er ordentlig ikke sånn. Men så synes Load er veldig, her er det 4-minutteren, fordøyes, klar for radio. Og det er de to skrivemåtene jeg synes Metallica fungerer best med. Ja, for jeg tenker at Justice var liksom den siste gangen de lagde de der lange trash-kolossene, ja, som likevel var flytende gode låter. Correct. Da. I stedet for bare sånne riff på riff, forskjellige riff, sånn som det har blitt nå. Ja, ja, ja. Og så hadde jeg prøvd å få litt tilbake til det soundet man kanskje har på Load litt. Det er litt sånn fyldige og varme. Enig. Men tunge. Fordi den låter jo panser. Ja. Det er ubenektelig at det låter panser. Og så hadde jeg sagt at gutta, nå må dere tweake ut 8 låter. Du får ikke lov å lage 14 låter. Ja, ikke sant. Du får ikke lov å lage 10 låter. Du får ikke lov å lage 16, 20, og du skal ikke 3 album. Nå skal du lage 8 låter. Ok, og så får dere ikke lov å klippe og lime frem og tilbake. Nå må dere være, nå skal dere konse på en ting. Det er flyt. Fordi at det du hører veldig godt på alle de nye platene fra St. Anger til nå, er at det er, ok, nå slenger vi det riffet tilbake igjen. Vi klipper inn det igjen. Ja. Hva med at vi tar den runden her, kliner den igjen, og det er bare høres å klippe av lima ut. Ja, det er mye sånn iPhone-riff-tankegang. Ja, veldig. Ja. Så det er, de må faktisk klekke ut en hel låt før de spiller den igjen. Ikke sant? Men du, Erik Sharma. Bjørn Kristiansen. Hvis du måtte, ja, pistol til hodet til datteren din. Ja. Vil du lage albumet I Am Half Indian, But I Still Hate People With Downs? Ok. Eller Slipp meg inn i trusen, Rutt, jeg vet du vil. Jeg hadde lagt plata Slipp meg inn i trusen, Rutt, jeg vet du vil. Fordi jeg har jeg er til gode å lage et norsk album. Det er kun derfor, ja. Flott. Jeg har en liten sekvens til. Skal vi si oss ferdig etter det? Ja, det er tid. Det er tid. Ja, for jeg har fått inn litt spørsmål fra vennene dine. Det har du ikke. Jo. Nei. Jo. Oi, ok. Har du vært, er det DM? Bjørnar DM Kristiansen? Ja, Bjørnar DM Kristiansen, så er du ute på tokt. Skulle du ønske... Men kan jeg bare fortell meg hva du har sendt til de? Nei, nei, men har du sett sånn, hei sånn, det er Bjørnar her, jeg skal grille Erik litt på sendingen, har du noen spørsmål? Eller hva er det du har sendt som spørsmål? Nei, altså greit,
Jeg prøvde å spørre, har du noen gode historier eller anekdoter da, som jeg kan omforme til spørsmål? Jeg husker jo ingenting. Okay. Men det er ingen som har. Det er jo ingen av de idiotene vi skjønner. Så jeg fikk jo bare masse historier og direkte spørsmål. Ja, ok, greit. Den er god. Så det første, husker du hvilken låt? Hvem kommer dette fra? Nei, det får du vite etterpå. Ok, greit. Nei, det her er fra Jørn Brekke. Husker du hvilken låt du spilte live for første gang I ditt liv? Første gang jeg, altså første låt jeg spilte live. Det var med bandet Significant Elements. Ja, det det da, mitt spørsmål. Ja, det var vel kanskje det. På Lamberts Seteklubben. Ja. Jeg lurer, kan det ha vært Det var en coverlåt. Det var det, det var nok noe Metallica, tenker jeg. Nei. Å nei, det Blink 182? Nei, men kall det mer en intro da, kanskje. Men det var absolutt, det var ikke en intro som ble spilt av på anlegget. Dere spilte en coverlåt. Som vår egen intro? Som ikke helt passet resten av setet. Åh, da det sikkert noen som var min idé, ser for meg. Men jeg husker ikke, nei, jeg husker ikke. Det var, jeg hadde lyst til, i utgangspunktet når du sitter spørsmålet, hadde lyst til å si For Whom the Bell Tolls av Metallica, for jeg vet det var Metallica-cover. Ja, nei, det var Batman fra 1966-serien, tema der. Ja. Rådd type. Det høres som min idé, faktisk. Ja, ikke sant. Ja. Så det spørsmål fra Audun, din ganske faste samarbeidspartner akkurat nå om dagen. Ja. Skulle du ønske at du var vokalist I Wanes? På ingen måte. På ingen måte? Nei, for det jo det som deilig. Jeg har jo blitt mer og mer glad ikke synge selv. Ja, men hvor kommer du fra, tror du, at han spør? Har du sunget mer og mer? Har du tatt en Kim Jong og sunget mer og mer? Nei, jeg korer bitte litt. Ja, ikke sant? Og så jeg veldig aktiv. Vi skriver alle tekstene sammen. Jeg synes det veldig starselig. Det synes jeg det eneste jeg gjør det med. Det synes jeg veldig hyggelig. Ja. Men det ikke noe ønske om å synge, nei. Nei. Det kan jeg ikke si. Jeg har litt lyst til å være Audun. Sånn generelt, ja. Ja. Ok. Han har sweet jobb okay, og synger fint. Nå må du roe ned Creep. Han bor på Nordstrand da, jævlig fint. Nå husker jeg ikke hvem som stilte det her. Du kjent som en meget hard anmelder. Så synes du egentlig at Hvem det som synes jeg? Jeg husker ikke, så spør du her. Så synes du at Bokassa egentlig fortjener suksessen som oppvaring min for Metallica og sånt? Etter jeg har hørt første albumet, nei. Men etter andre albumet så... Jeg har ikke hørt alle de albumene, jeg lot å ligge med det. Altså, Bokassa, jeg har et veldig anstrengt forhold til Bokassa, og det fordi jeg føler at de litt bleif, ordentlig furt. For at jeg ga en dårlig anmeldelse på første platta. Jeg var jo en av få som ga en dårlig anmeldelse på første platta. Okay. Jeg synes den låt litt shabby, jeg synes låtene var generiske. Jeg synes det var litt jeg bare synes det var litt flatt. Det ga meg lite. Og det en fyrs mening liksom. Men jeg følte at de ble litt furt. Og så trodde jeg at de tok det på litt humor. Siden de hadde jo sånn banner på Facebook hvor de skrev alle de fete anmeldelsene sine i sånn forsidebilde. Og så hadde en tekst som ekstra stor. Det var jeg et utdrag for at jeg hadde skrevet jeg tror de kan bedre. Og det fordi jeg tror de kan. Ja, ja. Jeg tror de, altså når du har chopsa i hendene, det handler om kreativiteten. Og den synes jeg ikke helt er der. Nei. Hvilken hvit... Hvem var det som spurte? Jeg husker jo ikke, det har jeg sagt tre ganger nå. Audun spør, hvilken hvit mann flinkest som rapper? Han fra Clawfinger eller Fred Durst? Det ikke han fra Clawfinger, for han har dårlig flytt, synes jeg. Han liker jeg dårlig. Helt dårlig. Fred Durst sier crap, men flytten hans meget god. Mann kan rulle en tunge. Jeg vet ikke hva. Altså det du som har vært for faen på det og snakket i 3,5 time om battle rap. Jeg har ikke peilt på noe med the rap game å gjøre. Bortsett jeg bare lot det henge. Ja, den er god. Siste spørsmålet da, du. Ja, nå synes jeg det var litt gøy. Nå begynner jeg å bli varm i trusen. Varm i trusen, Rutt. Ja. Jeg skal inn, ja. Dette er fra Henning Brekke. Min forgjenger. Ja. Den 24.1.2020 skrev du på Facebook at i 2020 skal jeg hovedsakelig sette sammen en potpuri av lyder, følelser og folk i det jeg har døpt The Black Pop Collective. Hvordan har det seg da at du har utover Black Pop gjort, /lagd, følgende? Spol tilbake podcast,
Snacksens venner podcast. Gitt ut et album under Sharma med enda et på vei nå I høst. Gitt ut en EP med Veins. Laget et nytt band, altså ledjakke. Laget et enda et nytt band da, som vi nevnte I sted, som kanskje heter Worship. Ja. For det første, jeg har ikke gitt ut en Sharma-plate etter Black Pop Gea. Så han har faktisk bare bomma der? Der han bomma. Aha. Jeg har gitt ut en EP med Veins, men den var spilt inn før. Den ble bare gjort ferdig. Aha. Så den ble ikke produsert og laget etter. Den bare ble ferdig etter. Spol tilbake podden var også I gang før. Og det regnes ikke som som der. Og jeg skrev, kan du lese hva jeg skrev en gang til? Det jo så jævlig pompøst, så vi kan ta den runden til. Ja. I 2020 skal jeg hovedsakelig. Hovedsakelig var ordet jeg skrev frem til da. Hovedsakelig betyr ikke eksklusivt. Du kvarulerer på det, ja. Du pedanten på hovedsakelig. Hovedsakelig, ja. Det hovedsakelig, ja. Ja. Fordi at rett og slett av den gode gamle grunnen av at det ikke alt jeg skal gjøre, men det kanskje det jeg skal fokusere mest på. Ja. Gjør jeg det? Nei. Det gjør jeg ikke. For det gikk ille fort med så mange låter som jeg trengte I år. Ja. Jeg har fortsatt ganske mange av de låtene igjen. Og den jobben med å starte nå og mikse alt om for å få alt til å låte likt og balansert og sånn, den skal jeg dra I en gang snart. Og det har på en måte I hovedsak vært mitt største prosjekt I forhold til at det veldig mange forskjellige mennesker jeg har måttet blande litt ihop da. Ikke så mange, men nok til at det har vært det som tatt opp mye tid da. Så hovedmessig har det vært det. Vært. Og så det at planer kan forandre seg selvfølgelig, men I hovedsak var det det. Ja. Men det ikke eksklusivt bare det, nei. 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 Nei, men dette var flott. Takk for intervjuet. Ja, men skal jeg... Ok, skal jeg bare intervjue deg en annen gang da? Nei, det trenger du ikke. Nei. Ja, den god. Vi får snart besøk. Ja, vi får besøk ja. Det god tid enda, men vi får besøk. Vi får besøk av Carcosa. Carcosa? Er det lov å si, eller? Carcosa? Ja, for jeg lurer på, det Carcosa? Ja, det Carcosa. Vi får bedre med å ta det. Før unna, siden vi inne på subjektet, det noe du har vært litt sånn, du tør ikke, vet ikke helt om jeg tør å spørre om, eller ikke? Nei. Nei? Du, jeg vet, altså, det noe du lurer på? Nei. Nei, sånn det. Jeg har jobbet med det her en stund. Selv om det kanskje ikke virker sånn. Flott da, gutt. Nei, altså, jeg synes det interessant, for at... Jeg tror den viktigste leksa jeg tar Og jeg håper kanskje noen andre band Og folk som håper musikk tar fra det her At lære seg litt sånn Musikkproduksjonstankegang Som du har Som jeg synes veldig inspirerende da. At se på det litt mer som blokker Altså Lego-blokker som skal passe sammen I stedet for å prøve å revolusjonere Låtformatet hele tiden Men vet du hva, vil du vite hva grunntanken min Nei, spent Altså essensen I alt at hvis jeg begynner på det Så må det gjennomføres Ja, ja Hvis jeg setter meg ned foran PC-en Og jeg tenker at nå skal jeg lage strukturen til låta Og ved å lage strukturen til låta Så legger jeg opp gitarriff I en rekke Da blir jeg litt metallka, jeg klipper og limer og setter det sammen Som regel så setter jeg det I sekvens I forhold til sånn, hva skal jeg gjøre nå? Jeg gjør en bridge, og så må jeg finne på en bridge. Og så, om det blir ravva eller fint, det får man se. Men da har du gjort det, og neste led da, send det til noen andre, veldig ofte. Trommeslager for eksempel. Og så sier du, hvis du har noe spesifikt du ønsker, så kan du si fra, men helst så burde du bare si sånn, go nuts. Og så får du det tilbake, og så adder du da den midtgitaren igjen da. Over trommene sånn at det tight med trommene Og så begynner du å bygge alt rundt Det da du begynner For da har du hva trommelsen har tolka Og så må du begynne å adde til det trommelsen har tolka Hvis han har noe litt sånn rarere Og da kan du begynne å jobbe med melodiene rundt og alt sånt Og vri på det igjen da Ja, så kan du vri og fucke på det Strukturen satt Så da har du det å forholde deg til Likter du ikke det? Synd for deg, da må du gjøre det beste ut av det Og så må du gjennomføre det Gjør låta ferdig, ikke gi opp halvveis Ikke spill det inn og tenk sånn Ja, nei, det er revva Få det til å funke
Få det til å bli i hvert fall ok da. Få det til å bli sammenhengende. Få det til å flytte ihop. Få det til å ha en eller annen ting ved seg som er sånn, oi, den så jeg ikke komme. Eller, jøss, på den. Eller, det var en rar lyd. Eller, det kan være små ting, bare store ting. Men bare gjennomfør. Mm. Fordi at det er jo gøy. Ja. Synes jeg da. Mm. Akkurat som Lego, hvis du er på veien og lager en dårlig Lego-bil. Men lag den ferdig, se hva som blir. Ja. Se hva som blir til slutt, før du sier den. Tegn tegningen ferdig før du synes tegningen ræva. Ja, ikke sant. Kan du vise å tegne tre streker av en mann og så si at den mannen her blir ræva? Du har ikke tegnet den ferdig. Du må se hvordan den blir når den blir helt ferdig. Ja, så det er altså, gleden i både oppdagelsen og kanskje hva som, altså, hva som kan komme ut av det. Ja, ja, kanskje du blir positivt overrasket. Etter hvert så får du litt sånn vaner som vet at du kan snikke deg en. Ok, greit. Den her, det tariffet var døft. Ok, da må jeg gjøre noe veldig forskjellig på det. På sidegitarene, sånn at det blir annerledes og jeg kan skifte viben. Ja, altså, både som det, å, det jeg hører er både det å på en måte gjennomføre og så det å aldri være fremmed for å forandre da, ved behov. Ja, eller adde, eller gi opp. Men gi opp er liksom aldri en option da. Nei, ikke sant. Ikke gi opp på det. Det er en, det er en eller annen grunn i det der. Mm. Som man kikket på umiddelbart. Ja, eller bare så jeg er ganske sikker på at jeg kunne bare spilt øverste E-strengen på en bass. Bare dø. Og så, hvordan kan man, hva kan jeg bygge rundt dø. Til å bli interessant da. Hvordan kan få det til å ikke bare bli dø. Ikke sant. Så bare ikke gi opp. Bare fuck rundt. Og det er ikke noen regler. Bortsett fra noen toneting som høres rart ut hvis du hopper fra den til den til den. Men samtidig kanskje det er greia da. Ja. Ja. Nå blir jeg sånn her kan jeg sitte og prate i timen sitt. Men viktigst bare ikke gi opp. Bare drus. Værste, det vondeste jeg hører i mitt liv. Det er folk som er sånn der. Nei, vi lagde en prepro. Jeg hater jo preproder. Åh. Værste jeg vet. Spill i en låt av det. Og så hører du som ble. Ble en dårlig, ble en dårlig. Ble en bra som ble en bra. Lage en hel plate før du lager hele plata. Det synes jeg virker. Det er to plater du kunne ha lagd. Jeg er uenig, men ja, det er mange som er uenige. Men det er jo noe med måten du gjør tingene dine på da. Altså du jobber jo direkte inn i et til et ferdig produkt. Ja, og det synes jeg man burde bare gjøre. Jo, jo, men det blir jo rart om man skulle gått inn i et dyrt studio og laget plata fra bånd der. Jo, det kan jeg så se. Så preprod i dag har jo fått et annet begrep, tenker jeg, at man, det er noe, kanskje noen gjør på øvingslokalet. Og ja, for det er og det, og ja, okay, ja. Det er, jeg tror mange som har en litt blurred linje mellom demo. Ja, ja, det kaller man jo demo før. For da. Demo kan jeg være med oppi. Ja. Men det synes jeg også ofte. Ja, men det er jo en bandsetting da. Nå har jeg vært veldig utenfor bandsetting ganske mange år. Det gjør jo også at alt blir litt annerledes. Og fryktelig mye lettere på et vis. Ja, det vil jeg jo tro. Ja, tenk å forholde den. Trykker 8 runder for å øve på en låt liksom. Du bare lager den. Ja, ja, nei, men jeg synes det er inspirerende. Nei, nå skal jeg slutte å ramble. Nei, du, hvor finner man Erik Sharma? Åh, fy faen, sing, sing. Du er en balle av dimensjoner. Finner det på internett. Det er der ute på et eller annet. Ok, da er det sånn at, vet du hva? Jeg kan egentlig bare si, jeg har søkt Sharma på Spotify. Ingen som finner. Drukner i en haug av Bollywood. Det er ganske deilig. Eller sånn bangla musikk. Det er fint. Ja, det er mye Sharma, vet du. Mye indre. Det er mye indre på Spotify. Det er alt jeg kan si. Men hvis du søker Sharma, så bare tenk all musikken har jeg laget. Ja, men jeg likte din oppsummering. Det er mye Sharma på Spotify. Det er mye indre på Spotify. Men snart tilbake med Carcosa. Carcosa. Det er en brunette og en blondine i sofaen min. Yeah. Jeg vil gjerne vite hvem denne brunetten og denne blondinen i sofaen er. Og hva dere spiller. Og favorittplagg. Favorittplagg? Vi kan jo begynne med at jeg heter Anders Wenger. Spiller trommer i bandet Carcosa. Og favorittplagget mitt er den er faktisk, det tror jeg er en Gorilla Biscuits t-skjorte. Ja, og spesifikt da. Ja. Veldig spesifikt. For den har jeg hatt den så jævlig lenge. Den er blitt så slitt, men jeg har ikke hjertet til å liksom enten klippe i den, eller kaste den. Eller. Er det fordi at du tror det er vanskelig å få tak i den på nytt igjen? Det også. For det er min store frykt. Jeg har faktisk egentlig i prinsippet sluttet å kjøpe band-t-skjorter på konsert. For sånn turner-t-skjorter. Jeg er livredd for at de skal gå i stykker, så får jeg aldri tak i det igjen. Ja, det var noe jeg kjøpte på Tiger, så enkelt som det. Men det er bare, nei, jeg har ikke sett så mye Gorilla Biscuits merch sånn rundt omkring sånn i nærheten. Så jeg tror det er litt hassle å få tak i mer, som ikke vil koste litt da. Ja.
Jeg heter Lars. Jeg spiller gitar og synger i Karkosa. Ja, favorittplagg? Favorittplagg, det er vel disse buksene jeg nylig kjøpte. Ja, se på de, hvor du kjøpte de? Lululemon. En av de? Lululemon. Lululemon? Det er et yoga-merke, egentlig. Rocka-type. Rocka-type? Ja, rocka-type. Ja, for jeg ser at på buksene er sånn, ved skrittet der, da, så går det en ekstra søm sånn. Disse her heter ABC-bukser, og det står for anti-ball crush. Er det sant? Ja. Shit. Det er rocka yoga. Ja, men jeg tenker at du har jo det reddige sett med nøtter nede i. Ja, har du det? Ja, er det snikskritt? Det er ikke det, nei. Så på en måte så sånn, ser du alle rockere med sånne bukser. Sånn rykte har spredt seg med det der anti-ball crush. Men, ok, litt tilbake på de buksene. Fordi en egen yoga-buksemerke. Men det er ikke en yoga-bukse, vel? Det ser ut som en Ola-bukse. Det ser ut som en jeans, da. Typ, men det som var greia var han jeg bor med. Han følte en skater på Insta, og han hadde blitt sponset av det merket her da. Ja. Så bare bestilte den, og vi prøvde den. De er helt syke. Ja, deilig. Dyre bukser? Ja. Ja, hva er dyrt for det? Spesifikt. Ja. Du vet når folk ikke svarer på ting med, bare først med et sånn litt sånn kleint smil. Ja, eller er det dyrt? Ja. Hvor mye kaster den buksa? 1600 kroner. Det er rolig 1200 kroner mer enn jeg pleier å bruke på bukser. Ja, vet du hva, de buksene her 200 spenn. Det er noen som lever. 157 atleter. Det betyr det er 1400 kroner til å bruke på øl. Jeg kan ikke skate i det dritt her. Ja, men nå skater ikke jeg da, så det går greit. Ja, det går greit. Dere, si bandnavnet en gang til. Karkosa. Hvor mange varianter har dere hørt? Karkosa. Den har jeg, ja. Jeg sier Karkosa, jeg da, Karkosa, for jeg elsker å gjøre breist mulig. Bilkusa. Bilkusa, ja. Det er, ja. Den tenkte jeg ikke på. Ja, den hadde jeg dratt selv. Jeg har hørt en gang Sarasosa. Sarasosa, ja. Bruker scene bokstavlig, ja. Ja. Altså, nei, så det er vel i hvert fall minst 4. Og det betyr? Det er du som fant det på. Eller, fant på, ikke fant det på, men du fant navnet. Ja, grunnen til at jeg valgte var at alle bokstavene er like høye uansett om du skriver i liten skrift eller stor skrift, ikke sant? Det er bare sånne små. Tror du? Det er ikke en y som stikker ut og lager. Åja, sånn ja, det er på en måte det, ok, det blir aldri høyere eller lavere på. Okay. Det går ikke på loft eller går ikke men, til kjeller. Men, okay, men er det et ord, eller har du bare satt sammen bokstaver sånn at du ser at det er på rekke? Det er fra True Detective-sesongen. Åja, egentlig. Hva er referansen i True Detective? Det er vel en referans til at vi... Åja, riktig. Ja, det er jo mange av de som er sånn elsker True Detective på grunn av det True Detective sesong 1 har tatt inspirasjon fra, er fra en bok som heter The Yellow King. Et eller annet noe sånn... Jeg har ikke noe peiling på det, men det er noe inn i det landet der. Ja, ja. Og det er der liksom True Detective har tatt ordet Karkosa fra. Så det okay. dukket først opp i The Yellow King. Et eller annet. Ja, men universet. Det passer obskurt, det er fint. Ja, ja, men det, på en måte så er det et kongebandnavn. For du klarer ikke å tracke det tilbake til noe. Nei, men jeg likte også hvor spesifikt det var. Det er ingenting som går hverken over eller under linja. Ja, det. Ja, men når han sa det før han refererte til hva det var, så følte jeg at han bare sitter på tastatur og så bare O. Ja, det ser likt ut, men det er litt kjedelig. Ok, vi bytter ut O-en min. Så vi setter en C for C nesten sånn som O. Wow. Og så wow. Nei, det blir wow, det er world over. Det går ikke det. Og så bare Sarsosa. Nå er vi der. Men vi sier Karkosa. Men dere har faktisk en større. Men tenk deg hvor irritert han var hver gang han så liksom banden som Lucky Malice. Det er en jævla yn. Den går under. Åh, finnes det noen band som har flere sånne? Motley Crue har bare en Y. Er det noen som har G-er? Irriterende henge-G-er? Gorgoroth. Gorgoroth har noen henge-G-er, ja. Der er mye henge-G-er. Men da blir det en stor G, men en liten henge-G. Men en stor G, men da er de resten små. Da blir den G-en jævlig mye høyere enn de andre. Ja. Men i herrens år ble dette navnet satt? Og når begynte dette bandet? 2013. Bandet begynte vel før navnet, vel? Ja, egentlig. Det var jo samme sommer, jeg guess. Jo, da, det var vel samme året, så det er vel 2013 som 2013. Er... Ja. Samme konstellasjon som er nå. Ja. Ja. Rolig, ikke noe dramatikk i starten gitt. Pent lite dramatikk. Kranger det lite vi. Startet på en fest, eller? Nei, det startet på bilen, eller? Vi hadde sånn bonding-kveld via eksen min.
Ja, Anders. Ute på Sankt Halvars. Ja, med vent litt, kan jeg bare se for meg eksen din som bare sånn nå har jeg ringt Anders sånn at han kommer bort sånn at dere kan bonde litt. Ja. Så jeg har skaffet fake-legg til begge to. Ja, ja, ja. For det måtte ja, det vi faktisk fake-legg. Ja, du lånte meg et fake-legg for du hadde skrapet ditt og så du skaffet et fake-legg og så dro vi ut på Sankt Halvars, drakk oss dritta og pratet om å kanskje starte band en gang i tiden. Sankt Halvars, hvor er det? Rett bort til her. Det er på høgget der på. Ja, ja, ja. Det er brunt det. Det er på kanten i svart. Så det er snakket vi om liksom lufta ideen om man kanskje en dag starter band, men så er det jo det var vel i sånn 2011 eller noe sånt nå. Ja, det var 2011 tror jeg. Ja. Og så tok det jo et par år før en melding tikket inn hvor det var liksom hei, nå har jeg skaffet meg noe utstyr til å sette i gang da, og da kom du og hentet meg i byen fordi du bodde på Kløfta. Ja, det hentet deg i parken her borte også. Ja. Din park. Så da kjørte vi tilbake til Kløfta og jamma i kjelleren, og der lagde vi først. Kommer du, er du fort, bor du fortsatt i Kløfta? Nei. Men det var egentlig Jessheim da. Bare kjelleren min på Jessheim. Ja, faen, det var på Jessheim. Altså. Det høres bedre å si Kløfta faktisk. Ja, ja, det gjør det. Nei, så det tok jo 20 minutter før vi lagde det første låt, og jeg var overbevist om at det her ville jeg fortsette med. Ja, kult. Men du er fra Jessheim? Ja, Kløfta egentlig. Kløfta egentlig. Er det, hvordan er det noen rivalisering mellom Kløfta og Jessheim? Jeg synes da Kløfta er bedre enn Jessheim. Ja, jeg må bare skyte inn der at jeg tror det er mer rivaliserende mellom stedet jeg er fra og Jessheim. For jeg er fra Nannestad. Nannestad? Jeg tror, fordi Kløfta og Jessheim har jeg alltid følt at de er litt mer sånn noen som henger sammen. Ja, de henger litt mer sammen, mens Nannestad ligger litt for langt unna at det blir litt sånn, det er de som alltid slåss på fest. Det er alltid en fyr fra Nannestad, en fyr fra Jessheim skal. Ok, skjønner. Men er det, noen navn på folk som er fra Kløfta? Noen navn for folk som er fra Nannestad? Bønder. Ok, greit. Det er rett annet. Jeg tror det er egentlig bare å finne på et eller annet stensnavn og slenge på Døling bak. Ja, Nannestad Døling og Kløfta Døling. Så Jessheim er i Gåsheim byen, mens ja, Kløfta er bondeland utenfor, liksom. Det er sentrum. Ja, ikke sant. Og så har du Nannestad som er enda lenger forbi. Ja. Hva er det som har vært høydepunkt hittil da? Å spille i det her bandet her? Spill inn albumet, I guess. Jeg har recordet de to skivene vi har spilt inn. Det har vært ikke bare jævlig fett, men sinnssykt lærerikt. Ja. Har du noen konserter som dere synes har vært noen høydepunkter? Bassrampa Gigi, det var første året vi drev på. Vi spilte vårt første på Klubb 37 oppe på Galgeberg der, i kjelleren der. Oh, ja. Det var sinnssykt, men det husker jeg så vidt. Jeg har så sceneskrekk da, så jeg svartner jeg helt. Du har sceneskrekk? Som faen. Fortsatt? Ja. Hva er det som går gjennom huet på deg før du skal spille konsert da? Når begynner du? Begynner du dagen før, eller begynner du et par uker? Uker eller? Før. Ja. Altså, hva er tanken da? Er du redd for alt du skal gjøre gærent? Ja. Ja. Hva er det du tenker kan gå gærent da? Alt. Ja, men tenker du liksom teknisk, eller deg selv? Mest meg selv da, siden jeg som står og synger, så jeg føler det er så mye på meg da. Ja, glemmer tekst, synger surt, ja, sånne type ting. Trykker feil på pedaler. Jeg står ofte og tråkker på liksom to pedaler samtidig. Ja. Må liksom aime føtta rett før den nye, neste delen kommer da. Man står liksom sånn med herna altså. Det er helt klønn. Få en sånn Octa-switch da, som ja, switcher. Jeg søkte om det, men jeg fikk ikke støtte til det. Nei, ja, da kan man ikke kjøpe det. Det er noen fra Banner som hører på denne podcasten. Hjelp en lidende mann. Ja. Hjelp en lidende... Ja, gjør sceneskrekken hakke mindre slitsa. Ja, ja. Ja. Nei, altså, jeg skjønner jo... Altså, sånn som i forhold til meg og bassisten Robert, vi har jo litt mer lengre erfaring med banden litt lenger. For det er han som... Det er han med lange hår, eller? Mhm. Så spiller Lifeless. Nei. Jo, han spiller bass i Lifeless. Så se, fuck yes. Ja, da, jeg har ikke research, men han kjente en drøm. Så det er litt sånn, vi kjenner oss ikke like igjen i den sceneskrekken, men samtidig så er det jo, er jo ikke vi på en måte, jeg liker ikke å bruke ordet frontmann, men samtidig, vi er jo ikke de som skriver liksom teksten, og liksom, vi spiller ikke lead-gitar og synger på en måte, så presset hadde jo vært annerledes uansett hvor mye vi kjente oss igjen. Ja. Sånn sett, så det er jo, ja. Vi spiller jo hele tiden. I det bandet her så hadde vi vårt første gig på 3 år august i fjor, ikke sant? På Vatland. Ja, riktig. Nei, det var ikke Vatland først. For du spiller kun i bare dette bandet. Ja, ikke sant. Mm. Så det er jo det som er litt sånn
spennende med det menn her, at vi opererer på en litt annerledes måte enn det jeg og Robert vant til. Mm. Og ja, jeg sånn sett har jo vært vant til bare å spille så fort og hardt jeg kan i punk og hardcore band, ikke sant? Mm. Men så plutselig nå skal vi faktisk liksom bruke litt tid på å liksom skrive bra liksom låter som litt krysser litt sjangre og liksom har litt dynamikk og det er ikke bra låter i andre band man spiller. Nei, men det er litt sånn, men man skriver låter på en helt annen. Jeg mener kødder. Ja, jeg skjønner, men vi skriver låter på en helt annen måte da. Ja, ja. Og så har jeg jobbet som fan med å spille treigere. Fordi det har jo, altså det er først for typ sånn 2-3 år siden hvor jeg begynte å bli flink på liksom gjekke ned tempo litt grann, og ikke speed opp. For det er, jo, det er jo helt klart et annet emosjonelt spekter det handler om her. Det er jo ikke aggresjon hele veien, det er jo følelser. Absolutt, og det er jo falsetto. Følelser og falsetto. Du synger i falsett. Her og der. Her og der, nei. Leker litt med, leker litt med, i leker med hvert, ja. Men hvorfor har du spilt i noen band før? Nei, ingenting. Er det første bandet? Så har du vært sånn soveromsgitarist, eller? Ja, egentlig. Hvordan kom du frem til at du skulle synge også? Bare sånn, ja, shit, det gjør jeg. Eller har du, nei, bare du har synget i kor, eller? Nei, ingenting. Yoga, sånn yoga-buks og kor. Kor? Det er spesifikt kor. Altså. Det er veldig spesifikt kor. Og så hadde jeg liksom spesifikke ideer, altså vokalmelodier, i hodet til riffa jeg lagde. Da. Ja, ikke sant? Så hadde jeg ikke lyst til at noen andre skulle legge på sitt eget. Nei. Så blir det, jeg ville ha en spesifikk stil, da. Ja. Ja, for vi prøvde også med en av de første bandøvingene også, så prøvde vi med en gitarist til. Men da tror jeg var ganske sikker på at du, jeg og Robert, vi bare så på hverandre og bare, det her funker ikke, vi må være en trio. Ja. Inntil videre i hvert fall. Det er lettere for oss enn det i hvert fall. Lettere å få alle på øving, si. Men ja, så er det, hvis du skal utvikle en sound, og den fjerde gitaristen er bare med for å fylle et større lydbilde, ikke noe. Vi har følt ikke at det, er liksom, det trengs ikke en fjerde Nei. Manns input. Nei. Man er ikke med på grunnideen da. Nei. Nei. Men hva er liksom inspirasjonen her da? Du kan jo... Skiva vi ga ut nå, så hørte jeg mye på et label i staten som heter Exploding in Sound. Et label fra Boston, som har band som Pile og Speedy Ortiz, tror jeg, Fat History Month. Mye sånn undergrunn da, som, som er jævlig bra. Det skjer jo masse fett borte i staten, Gouge Away. Det var det ikke på det labelet, men... Og Fugazi hørte vi en del på. Og det er ikke noe å legge skjul på at tidlig Queens of the Stone Age, Pixies, for å si litt mer kjente navn da, er jo kanskje det. Ja, det var vel med første skiva, og det var veldig Pixies og Nirvana og Foo Fighters og sånne ting. Hello. Men ja, men du sa skiva vi holdt på med nå. Fortell. Nei, det var den vi ga ut nå nylig da, i april. Ja, det var tidenes tidspunkt å slippe nå. Tidenes timing. Vi skulle lære så jævlig av forrige platte, for da var vi jo helt 100% amatører. Men vi liksom gjorde det best ut med det, nå, med det også. Men så tenker vi at nå skal vi gjøre ting litt mer med, som vi ønsker, og litt mer, vi har blitt flinkere, vi har blitt litt mer, ja, utviklet oss litt mer, ja. Vi er litt mer komfortable på hele prosessen. Ja. Og så kom vi dette greiene her da, fint opp i alt, og de konserten vi klarte å, liksom, å skrape sammen rundt release, så hadde liksom dette her kan gå sånn som vi ser for oss. Ja. Nei. Nei. Hvor hadde dere planlagt noen release noen sted, eller? Ja, det var jo snakk om at vi skulle ha en release på Vatland. Så vi hadde jo en dato i 24. eller noe sånt, var det? 25. april var det vel. Og da skulle vi egentlig slippe skiva to dager. Hva var det dere skulle ha release på Vatland? Torsdagen etter at regelen om at utsteder ble stengt. Ja, riktig. Oh. Ja. Ja, for det var sånn to uker etter deres, tror jeg. Ja, ikke sant? Ja. Så vi skjønte jo at med den datoen var jo satt før vi visste at det skulle komme noen greier. Ja, riktig. Og det var jævlig stress for å finne, jeg stresset litt jævlig med den datoen, husker jeg. Fordi det var jo samme helge hvor det var jævlig mye andre ting skulle skje den helgen. Det var jo når der Live Aids-greiene skulle skje, og så var det noen masse band, alle band som vi hadde tenkt og liksom hadde lyst til å spille med og sånn, de var jo boka til andre steder. Til andre ting, å, det er døft. Så jeg var jo så redd for å miste den datoen for at vi ikke skulle ha et band å spille med til, for jeg følte jo ikke at vi på en måte var trekkplaster nok for denne releasen her. Det er liksom alene sånn på Vatland, det er så jævlig surt det, når du booker en dato, og så er det sånn der, så booker du datoen, så er du fornøyd. Du tror du har sjekket liksom alle andre hjemmesider, eller sånn,
Du har sjekket Rockefeller og John Dee og alle de sånne, liksom, og så har du glemt blå, og så spiller Melvins samme dag. Ja. Fuck. Det er skit. Det er så surt det. Ja, men så det viktigste var jo egentlig bare å få en dato å spille live tett opp til release, og den datoen klarte å holde seg. Jeg klarte å tvile på den, og vi fikk med et band til og sånt, men så måtte selvfølgelig det avlyses da. Mm. Hvor er den platten her ble spilt inn da? Ocean Sound Recordings. Er det det som er oppe i nord? Oppe i Giske. Oi, hvem er det som har penger til dette? Hey. Han med yoga-buksene til 1600 kroner. Det var sånn lett brukt 1600 bucks på en bukse. Og bare tenker, nei, vi spiller vel inn i Ocean Sound? Gjør vi vel det? Er det, det er Margaret's studio, er ikke det? Margaret? Ja, nå ble jeg fin bjelke her, men... Nei, men jeg vet hva du mener. Ja, for jeg tror det er... Margaret's gutta som startet det studio. Ja, gitaristen tror jeg. Ja. Jeg tar ikke helt feil. Nei, jeg tror du er inne på det. Det er med en sånn jacuzzi. Det er bare at ingen og... husker bandet Margaret. Det kommer ikke det. Ja, nå er det jacuzzi. Det var ikke det første gang vi var der. Så var det ikke jacuzzi. Men det var, de hadde investert. Og vært der før også, ja. Ja, vi var der på første plata. Å, fin for, ja, i helvete. Fine folk, ja. Hvor lenge var dere der? En uke var det. Å, fy faen. Hvor, ja, ja. Det var to dager. Hvor mye kaster du en uke på Ocean Sound? Skal jeg si det? Det skal du si høyt, ja. Du har ganske skrytt. Jeg tror ikke det står på. Du har sagt hva bukser koster. Nå sier du på nettsiden en gang, ja. Nei, men jeg sparte i hvert fall. Jeg må holde over mikken da. Så sier du det. Jeg sparte 5000 i måneden i to år, tror jeg, for å få råd til alt da. På stipend og deltidsjobb på Vans. Så du betalte alt, eller? Altså, jeg la ut. Så vi, jeg og Robert er på nedbetaling hos han nå. Ja, ok. Wow. 5000 i to år. Ja, matematikken min, den er faktisk ikke sterk nok til å dra det fort. Men det er mye penger i hvert fall. Det er Snickers og Twist. Nei, det var vel nei, så vi, fordelen med at det var komfortabelt å dra tilbake dit da, med at vi har vært der en gang før, var at da vet vi hvordan ting gjøres. Fordi vi måtte jo lære hvordan det egentlig gjøres der. Vi hadde ikke spilt på klikk engang før vi dro opp dit første gang. Jeg lærte å spille på klikk typ 10 minutter før vi skulle tracke første låt. Første gang vi var der. Ok. Det var sånn, hvordan BPM er det da? Jeg bare BPM? Lars, hva er BPM? Så, hva er det BPM på? Jeg vet ikke, ja. Så jeg måtte jo, vi måtte bare, for hver låt vi jobbet oss frem, så måtte vi bare, funker det BPM-en her? Funker det BPM-en her? Ja, men det er her da. Det er her da. Så jeg måtte jo bare, ja, det duger. Tok ikke noe hensyn til liksom temposkifter. Så det var jo, selv om det var temposkifter i låtene, så ble det jo ikke det på de låtene på den første skive. Fordi fjerne, det var bare samme BPM hele veien. Så den skiva her da, som på Customize, har vi jo lagde vi jo klikk selv med, ja, altså, med hensyn til temposkifter og sånn, altså. Alt det var jo så jævlig innøyd før vi gikk med. Så trommene ble jo lagt på en og en halv til to dager, ja. Så jeg var jo redd for at jeg skulle ta enda lengre tid, fordi det var mer å ta hensyn til. Men det gikk jo mye bedre enn noe. Hvis man finner en BPM som er naturlig fra øvingslokalet på en måte, og bruker litt tid på det, så kommer det litt naturlig, ja, ja. Det, men var, det blir jo fortsatt, man tenker, du sitter i trommer, og så, ok, fordi du vet hva du håper med nå. Men det som kommer nå, nå må vi koste litt på tempo, ja. Og så er det, kan du bli overtent eller undertent på et vis da. Ja, og så er det jo, det funker jo veldig greit hvis det er bare en, hvis du halverer tempo for eksempel, så er det, ja, veldig, ja, naturlig å liksom falle ned dit. Men noen tilfeller her nå, så var det bare sånn, det er bare snakk om, ja, det er fra 10 BPM mindre, ja, ja, ja. Så 15, det er bare sånn, det er litt sånn unaturlig. Customer så har vi jo 196 ned til 160 til 8, nei, hva faen er det? Jo, nå har det stått noe 80 og så opp til 196 igjen. Ja. Det var helt fucka greier. Jeg spilte en låt med en trommes en gang, og så ville jeg at slutten skulle bare gå fortere, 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 fortere. Men jeg ville ikke at han skulle gjøre det naturlig. Jeg ville at han skulle ta liksom et hopp i speed hele tiden. Så jeg satt opp, det var liksom sånn, det var 15 BPM opp sånn 7 ganger på rad etter hver runde. Så han på, i løpet av 1,5 minutter, så har han liksom spilt han har økt tempo sånn 7 ganger. Det er ganske, ja, det er ganske seikt. Men det er ganske gøy når man får det til å funke som et effektivt verktøy da. Så du får den sluggish filen, eller du får den, den litt rusha filen, eller den, den dynamikken er veldig kul hvis man får det til da. Ja, nei, det var jo, vi følte den gangen her da at vi var liksom verdt å være i det studio. Og at vi på en måte hadde, vi var såpass forberedt da. Det første gangen så var det litt sånn der, i hvert fall for min del da, for, jeg, for det første at jeg var ikke noe særlig forberedt. Jeg kunne sangene, men jeg kunne ikke sangene som han, som studio ville at jeg skal være forberedt på liksom, med tanke på klikk og sånn, ja. Ja, ja, ja. Slag og liksom tydelighet på liksom markeringer og sånn.
Så jeg følte meg mye mer komfortabel nå. Og følte jeg liksom, nå fortjener vi i gåsøyn å være her på en måte. For nå har vi liksom forberedt til i forhold til det så stort studio og så dyrt studio vi er i nå. Så du lærte å stupe ved å hoppe fra 10 meter da, første gang? Det er jo sykelig, ja. Jeg kunne så vidt svømme opp om det. Men den platta er det forhørt? Ja, den ligger på alle steder der og sjekker ut musikk. Er det noen fysisk eksemplar ute og går da? Ikke ennå. Det var jo det som var planen da, at de gigsa som vi hadde skulle på en måte være liksom startkapital for å på en måte kunne få litt inn cash til å kanskje få trykke opp noen vinyler og sånn. Men det er så jævlig dyrt når det er så mye musikk på skiva. Fire skiver blir det, sånn to sider. Ja, hvor mange låter er det? Det er 16 totalt, men det er tre som er sånne der små doodles. Interludes på en måte. Det er 13. Og minuttmessig så er det, har du bikka 75 liksom? Nei, det er vel 57 eller noe sånt. Det er ikke Nei, det blir fire sider blir det. Ja, fire sider, ja. Det blir dobbelt vinyl, ja. Det blir dobbelt vinyl, ja. Mm. Ja, sånn sett, ja, så det blir ikke fire liksom. Ikke pakke med fire hele vinylen. Nei. Så det blir dobbelt vinyl. Ja, for da ble jeg lurt på om dere hadde gått for 10-tommere og satt 4 10-tommere. Ja. Det er, husker jeg Queens of Stone Age gjorde det med en eller annen vinyl. Den der med den der pæra på, eller hva faen er det for noe? Den hadde, Era Vulgaris. Ja, den hadde jeg en sånn 3 10-tommere på. Ja. Veldig rar versjon. Ja. Ja. Jeg husker det var en fyr på jobb en gang på AI som foreslo til meg at vi skulle ha, for å spare penger, at vi gjorde det til liksom 4 EP-er. Ja, så det blir, i stedet for dobbelt vinyl, så er det sånn der EP-booklet. Ja, riktig. Jeg bare, ikke det litt kløn å ha liksom, hvis folk skal kjøpe det, bare på en sånn så tjukk liksom EP-greie. Så bare, ja. Sånn, nei, kan vi heller vente litt med den vinylen til vi har penger til det. Ja. Så, men det kommer. Men vi skal høre en låt derfra, antar jeg. Ja. Og det er låta Anton and the Opel Kadett. Er det noe vi trenger å vite om det? Ja. Er det? Jeg synes det. Det er ganske interessant. Handler om onkeren min. Han Hvis du bare sier han hadde en Opel Kadett nå, så er det den flateste innledningen jeg noen har hørt. Det er sånn krasja morfar sin Opel Kadett da i 1981. Og så ble det forholdet rart, I guess. Ja, ok. Så det, ja, så det er jo en sann historie. Altså det er jo det handler om en karakter som, eller en ekte fyr da. Prøver du å si at det er en sann historie? Ja, det er basert på en sann historie. Basert på en sann historie, ja. Bare prøv å si det pent, for det er ikke min onkel jeg snakker om. Nei. Låta heter så mye som Anton and the Opel Kadett. Yes. We met the bullet in high school and separated souls from people and placed them into things that wouldn't let him down. He kind of rewired himself into, for the lack of words, someone else entirely.
tid for ustilte spørsmål. Det er spørsmål om hva som helst. Jeg vet ikke hva han har, og han vet ikke hva jeg har. Begge skal svare på samme spørsmål, ja. Så begynner vi bare på et sted andre. Anders, begynner med deg da. Ja. Hva er det vakreste du eier? Oi. Og jeg som pleier å si til folk at jeg ikke eier noen ting. Og en av de er faktisk den vakreste. Ja. Fordi at altså, talent. Nei, ja, oi. Selvinsikten min. Jeg skal, vi skal frem til en ting du har som du anser som det vakreste du eier. Jeg skal ikke si Gorilla Biscuits t-skjorta mi igjen. Det skal jeg ikke. Hvis du mener det, altså. Den har vel mer sentimental verdi. Den er ikke så vakker lenger. Hva faen var det, ja? Det? Vet du hva det er? Vet du hva, det er bare kjip å si en sånn denimjakke jeg har. For den passer helt perfekt. Ja. Og så koster den 500 kroner. Det liker jeg. Det er ikke mer. Min. Ja. Så den... Hvis du hadde hatt en yogabukse med noen big balls system på, så hadde du fått til det. Ja. Nei, fordi den jakka når jeg liksom tok, når jeg fant den, så er det bare sånn endelig en denimjakke som passer min kroppsform og ikke koster alt for mye. Der, ja. Så den tror jeg er den. Men din kroppsform er kanskje noen av de mest gemene kroppsformene i verden. Du er bare en dude. Du har en dudes kroppsform. Jo, men altså, det er hvordan du ser det fra utsida. Men det skal jo kombineres med hvordan jeg føler det på innsiden nå. Oh, ja, ok, greit. Den er ikke en utstillingsdokke, Erik. Nei, det er sant. Jeg er en person. Ja, det er en person. Ja, hva er din vakreste eiendel? Jeg er veldig glad i gitaren min da. Det er en Dan Electro, hvor jeg kan bytte fra single pickup til humbucker. Ja, hvordan bytte, mener du? Du bare drar opp nobben, og så kutter den. Åja, den har coil-tap. Ja. Coil-tap, ja. Den er god. Har du et nytt spørsmål? Ja. Hvilket ikke-eksisterende objekt fra en film, tv-serie eller dataspill ville du eid? Death Star. Shit, han ikke hel. Det kom. Det er jo veldig fort svaret. Jeg var så sikker på at du skulle si Kylo Ren's lightsaber, men ja, den har jeg. Men jo, men ville sånn, du brukt den som ikke kåk? Ikke fake liksom sånn, men noe ordentlig. Ja, det hadde vært kåken min. Ja, for du hadde ikke brukt våpenet, håper jeg. Jeg kunne jo blåa opp masse fete ting da. Jeg vet ikke hva jeg skal si mer på det. Det er altså rolig liten Death Star. Det må det være lov å velge. Det kom så kjapt da. Ja, vet du, det første jeg tenkte på var mye mindre. Det var sånn her Kit fra Knight Rider. Ja, ja. Men dere ser jo på ikke at det er liksom direkte Death Star, men det var vel, du har jo alltid kalt den der lille kula på albumcoveret vårt nå, på Inflated Sense of Purpose albumet. Den der, det er jo sånn måne, eller sånn reklamemåne oppe i høyre hjørne der. Og du har alltid bare kalt det for en Death Star. Men hva er fascinasjonen med, er det liksom at det er utenfor jorda og ditt eget da, eller? Ja. Du vil ikke være her, du. Nei, jeg har ikke noe her å gjøre. Jeg har ikke noe her å gjøre. Det er derfor jeg lager musikk. Ja, Anders. Ja. Ja, en samme spørsmål. Vil du ha det på nytt, eller? Nei, jeg bare et lite øyeblikk hvor jeg glemte hva du spurte om. Men ja, jeg kom på hva spørsmålet var. Vet du hva jeg sier? Og hva heter de? Hva er det han kaller for det? De webshooters til Spider-Man. Oh, ja. Bra det, altså, fordi man prøver jo, man har prøvd i mange år hele tiden, liksom, webshooters på film ble en greie, bare som lage de små nok til at det faktisk funker. For de må alltid være så jævlig svære i virkeligheten. Men å ha de liksom faktisk så små nok. Og Anders har en liksom creepy intensitet i øynene som jeg sliter litt med når han ser på meg. Så folk snakker om webshooters. Han har tenkt veldig på akkurat som bandkompis som bare Death Star. Så er det liksom, og jeg bare webshooters. Og det var sånn, jeg må ha de små nok da, til at det passer ut. Det er så sikkert det syns på fyr. Jeg tar det svinger, jeg snakker sånn. Nei, ok, nå må vi gå videre. Ja, sorry. Men du, Anders, hva er din, på en måte, guilty pleasure skuespiller? Min guilty pleasure skuespiller? Når du ser en film med denne personen, så blir du alltid litt sånn, yes. Men det er kanskje ikke en skuespiller som er sånn fryktelig anerkjent og flott og kjempe
Kredibel. Men det er et godt spørsmål. Har du et svar, så kan du skyte inn, kan du skyte inn. Han der, fy faen, han svar med en gang, ja. Han, ikke, han er genert når han skal spille. Men ja, her er han med, rett på boss, ass. Ja, han ja, er Hercules. Jeg tror det er Hercules skuespiller. Han som sier det, disappointed. Og Kevin Sorbo. Ja, er det det? Sorbo, ja. Ja, de har gått fra Death Star til Kevin Sorbo. Nei, Kevin Sorbo løfter alt. Jeg liker det. Jeg kan bare si det at, jeg kan jo si det at vi, jeg synes jo ikke, det finnes jo A-list skuespillere som jeg ikke synes på en måte fortjener å være A-lista. Men problemet er at Anders Lene er skuespiller, vet du. Ja, men det, han er inne på noe interessant her. For at, ja, det er jo forskjellen på å være en god skuespiller og være filmstjerne. Ja, ja. Ja, det er sant. Jeg synes jo for eksempel Arnold Schwarzenegger, altså filmstjerne, Sylvester Stallone. Og Sylvester Stallone, det er sånn, de burde jo ikke ha den. Hei, hei. Nei, men hei, hei. Jeg skal ikke gi, jeg skal, the Italian Stallion. Hør nå, Bjørnar. Det er ikke det at jeg ikke skal gi dem cred for jobben, altså for hva de gjør og hva de har gjort. Stor respekt. Men i forhold til å være sånn A-liste Hollywood skuespillere, ja, de er jo, altså både Schwarzenegger og Stallone er jo liksom filmskapere og liksom sånn, de har jo så mye mer enn bare det. Men at de som skuespillere, for å referere til spørsmålene til Sharma, så er det jo, det kan du si at for eksempel, ja, sånn Schwarzenegger da, han er jo, når du ikke er i stand til å måtte legge fra deg en aksangen i liksom, uansett hvilken film du gjør, og du spiller liksom for eksempel tvillingbroren han til, han nekter å prøve, ja, han nekter, ja, den efforten av å liksom, og i det hele tatt liksom, i en slags sånn transformasjon da, den synes jeg blir litt sånn, kom igjen, du får ganske mye spenn for å være med i filmen der, en liten effort. Annet enn å trene kunne, altså. Så jeg, ja, jeg kan bare si Schwarzenegger. I'm American. I've been American all my life. I come from Boston. Det er litt sånn, det blir, I'm from Boston, not the Johnson. Det blir litt sånn Tommy Wiseau, ja. Nei, nå må du rolig. Nei, men det er faktisk, jeg måtte si det. Nei, det er en dårlig aksang. Du hører at den ikke er amerikaner. Jo, men du kan ikke sammenligne Rocky 1 med The Room. Nei, jeg sa det Arnold og aksangen. Arnold. Ja, men han begynte med aksangen. Jeg ble Arnolds aksang og Tommy Wiseau aksang. Aggro på grunn av Stallone. Ja, men det er ikke Stallone vi er på. Når du har aksangen til Schwarzenegger og aksangen til Tommy Wiseau, så blir det den samme storyen. Det er sånn, du ljuger på seg liksom. Men jeg, ja, men jeg lurer på om faktisk Tommy Wiseau pusher americano-greia enda hardere enn jo, han. Jo, selvfølgelig. For han skal, han, men han har jo, men han har jo noe bevise. I'm American. Ja, men han har jo noe bevise, for han prøver jo å hente seg opp, ja. Men det trenger jo ikke Schwarzenegger. Det var meg da. Hvilken helligdag kan legges ned, og hvilken helligdag burde legges til? Oi. Begynn med deg da. Kristi himmelfartsdag, hva er det egentlig? Vet du hva? Vet du hva? Vet du hva, Herman her, min mann? Han minner meg om han stand-up-komikeren som bare har one-liners. Mitch Hedberg? Nei! Oh. Han... ja. Vent da! Ok, skal jeg finne den? Skal jeg finne den? Det er Mitch Hedberg, det? Nei, det er ikke Mitch Hedberg. Det er... Norsk? Han er som heter... Doug Stanhope? Nei, det er han... Han er mye eldre. Ja, men mens du googler da, ja, på en podcast, så kan jeg prøve. Men hvilken hadde du lagt til? Hva burde du, hva mener du burde feire nok til at vi hadde fått en fri dag? Feire? Vi har da nok fridager, vi har vi ikke det? Åh, fy faen. Han gikk rundt spørsmålene. Ja. Nå la han litt sånn politisk statement der. Trenger vi noe mer da? Nei, jeg kan jo, jeg sliter litt med å huske på alle fridagene vi har, for jeg har aldri vært i sånn 100% vanlig jobb. Du har aldri vært normal. Nei. Aldri. Så det er jo sliter litt med, liksom, jeg har jo aldri liksom høstferie når andre høstferie. Jeg har liksom, jeg jobber litt hele tiden, og så er jeg litt fri hele tiden på en måte, så jeg kommer jo ikke på når disse faste fridagene er da. Men jeg kan jo si det sånn at man kan jo, for å legge til, går det an å liksom begynne alltid litt senere på mandager. Det er heller ikke å begynne liksom. Ja, men det er jo, det blir jo ny, det blir en variant av helg. Jo, men at fordi liksom søndag blir jo sånn fra gammelt av, fra helligdager er jo sagt, ja, ja, ok, ja, sagt så, liksom fra liksom, gammelt tradisjon. At man begynner ved lunsj liksom. Ja, at man begynner ved lunsj, ja. At så, liksom, vi kan heller på en måte jobbe litt oftere på en måte en slack mandag. Ja, slack mandag. Så kan man heller liksom av
altså på en måte jekke ned den der hvilesøndagen på en måte litt. Men hadde du krevet at man skulle da jobbe inn de timene i løpet av uka? Ja, kanskje. Altså bare en time ekstra til sammen. Ikke så bestemt her, nei. Nei, men det var bare mer på den der, litt mer den slekkemandagen. Ja. Fordi, for jeg er egentlig bare litt lei den der, åh, det er så hardt. Og begynne på den der blåmandagen. Kanskje du kan fjerne den blåmandagen litt ved å begynne inn litt sånn softere. Du jobber jo i pub. Jo, jo, men sånn. Du starter jo ikke før klokka fire uansett. Nei, men det handler, nå handler det jo bare om generelt andre, alle andre enn meg. Åja, du vil bare at folk generelt skal bli gladere. Ja, bare fordi jeg føler at folk klager så mye over den der blåmandagen. Så tenker jeg vi kan bare sånn soft pute den opp litt igjen. Ja, for når du ligger hjemme og har stått opp klokka ti. Ja. Og ser alle Facebook-statusen om at fy faen, i dag var en røff mandag. Yep. Så tenker du, gud, nå klager folk mye. Ja. Der du ligger ja. Og sover. Helt riktig. Ja, ja. Erik, hvordan går det med googlinga? Jeg har kommet frem til karakteren som jeg hører. Per, var det det? Per? Nei, Bøkman. Hva var for noen? Lars. Lars var det. Jeg har hørt om noen som heter Per Bøkman, som jeg ser i det hele dag, så jeg prøvde å sånn, Bøkman. Snakk i mikken da. Bøkman, Bøkman. Dette er mannen jeg synes høres ut som deg. Nå er jeg spent. Da jeg var baby, jeg kjøpte en diary. Recently I was rereading and it said day one, still tired from the move. Er det meg? Dette er det amerikanske stand-up-settet ditt, jeg er helt sikkert. Ja, ah, det er veldig mørk og bariton stemme han er der. Jeg har ikke du det. Jeg synes det er. Men hvem er det? Steven Wright. Hvem faen er det? Ja, vel. Steven ja. Wright. Hvis jeg viser deg bildene, så sier du, åh, det er han, ja. Det er han, ja. Ja, det var nettopp det. Nytt spørsmål, ja. Det var det noen som bestilte. Og da lurer jeg på, er vi på Anders nå? Mm. Når var sist du gråt over noe som ikke man normalt gråter av, over? Kan gjøre det om til sist du gråt om. Men hvis du har en ting som du gråt av sist, som du husker var litt rart at du gråt over, så jeg er gjerne den jeg da vil høre. Jeg tror det var jeg hadde vært på det hadde vært en hektisk uke på filmset. Og så var det liksom ikke noe, det var ikke noen sånn super emosjonell innspilling sånn sett liksom, men det var bare at jeg bare kjente at nå er jeg sliten. Det har vært liksom lange dager, og så hadde jeg vært på dass, og så skal jeg bare vaske hendene, så jeg meg i speilet, så bare kjente jeg bare sånn, begynte bare å puste litt, og så bare plutselig så bare kom det en sånn klump i halsen. Og bare måtte bare få sånn utløp fra et eller annet. At det var sånn, nå har ikke du sånn pustet ordentlig og slappet av litt sånn. Du trenger bare noen 5 minutter. Åja, oh, trenger litt release bare. Ja, ja. Det var sånn 8 måneder siden kanskje. Ja. For det var bare sånn, ikke noe trist jeg tenkte på. Eller ikke noe spesielt som hadde skjedd nylig eller et eller annet sånt. Og bare, altså, det var som en propp som bare. Ja. Jeg bare trengte et utløp. Ja, så kom jeg ut da med litt sånn småre i øya, litt sånn hovent fjes, og bare sånn, ja, hva skjer nå da? Og alle bare, går det bra? Eller bare sånn, åja, ja, nei, det er bare, ikke noe fint. Så det var liksom vanskelig å på en måte liksom selge den troverdig, at det ikke var noe gærent. Ja, nei. For alle tror bare sånn, er du sikker? Er du sikker? Er du sikker? Du kan komme til meg hvis det er noe. Bare sånn, jeg kødder ikke. Det var bare 5 minutter jeg trengte. Ferdig. Så, ja. Det var Lars. Jeg gråt av en scene i Sex Education, sesong 2. Det synes jeg var unødvendig, ja. Så unødvendig, er ikke det en drama-serie? Nei, det er jo egentlig, det er ikke drama, det er litt funny, egentlig. Jo, det er jo drama i, hvis det er litt funny. Har du sett det? Nei, jeg har ikke sett det. Men var det en scene som var ment å være trist? Nei, jeg tror ikke det. Det var vel et eller annet, måtte være et eller annet. Det var fint, tror jeg. Ja, ja. Men det, jeg er veldig svak for situasjoner hvor ting blir veldig fint. Ja. Hvis ting blir for mye på en eller annen måte. Jeg kan være på konsert, og så plutselig bare se. Jeg var på Øya, og så jeg hun der Florence and the Machine. Ja. Stod jeg bare sånn. Og så bare hun leverte så fantastisk. Lyden var bra, ja, hun er flink. Hun er var helt rå. Og hun fikk magien frem liksom. Mm-hmm. Og alle var liksom lamslått. Og så står jeg bare, ja, det er for mye for meg. Det er for mye for meg. Det er for mye altså, den kombinasjonen av alt som bare funker og klapper. Ja, ja, ja. Mm. Situasjonen, dette er for bra, ja.
Men jeg får det også når jeg ser Avengers. Så det er ganske rotete. Jo. Men apropos Avengers, jeg må si det, for det var også en det egentlig burde jo egentlig vært svaret mitt. Fordi når jeg så Endgame, den, av alle de triste scenene i Endgame, så var det den korte 20-sekunders sekvensen hvor Peter Parker møter Ned i skolegangen. Fordi de ikke hadde sett hverandre etter The Blip, eller hva det kalles. Når de bare tar den der hilsen til hverandre i gangen, hvor de bare er sånn Hug. Jeg savner deg, kompis, liksom. Da fikk jeg sånn der jeg får sånn det var den øyeblikket der. Av alle øyeblikket i Endgame, så var det den som tok meg. Jeg får, hvis det er for mye, hvis jeg, hva heter den som var før Endgame? Den het Infinity War. Infinity War. Når Thor bare dukker opp på den der battlefielden. Og bare, dette er for bra. Det er for mye, det er for svulstig musikk. Det er for meget. Og du bare, fuck yes moment. Som bare blir for bra for meg da. Sånn, det var ikke eller når Groot gror armen sin til å bli greia til øksa og sånn. Jeg bare, nei, det er for bra, jeg takler ikke. Og så begynner jeg å grine. Er det noe han bare, Det er ikke korona, jeg bare klarer i halsen. For jeg sa, jeg gråter ikke, ja. Lars, hvis du måtte bytte hår med en kjent musiker, hvilken? Kurt Cobain, selvfølgelig. Kurt Cobain, da? Det fineste hår i historien, vel? Faen for en vakker mann. Han er... Men da tenker du en klassisk liksom, bleika sideskillen, da? Ja, midtskill er vel. I guess. Ganske, ja, midtskill. Ja, sant det. Langt hår uten viker. Det var bittert. Ja, litt viker, da. Du har ingenting da. Du har ingen å skryte. Nei, men altså, er det prat i mikken da. Jeg driver å fylle vann i flaska mi. Ok, for faen hjelp det. Skal vi ha en ikke vik off? Er det det vi skal ha? Det er veldig rart. Ja, for den taper jeg. Jeg er litt sånn, jeg føler at jeg har jo viker nok til at jeg føler ikke at jeg kan være med. Så jeg må også melde meg ut av den. Men helt enig med Kurt Cobain. Jeg ville jo veldig være, jeg skulle jo, ja, det var Kurt Cobain jeg ville være når jeg var liksom 8-9 år. Ja. Med det lange blonde håret og hele den der estetikken hans da. Det var Men jeg kan jo, for å si noen andre, så vil jeg si Simon Neil fra Biffy Clyro. Han har så bra hår. Han er gitarist. Han er gitaristen der, ja. Jeg husker ikke, han kan ganske mye ponytail game gående. Det er ikke noe lenger. Nei. Men det var enten litt sånn som man har det nå, eller sånn som man hadde det før. Det sånne superlange. Ja, for det er lange, husker jeg. Ja, nei, ja, nei, det er før det. Ok. Altså, det sånn som man har det nå, eller for noen år siden. Men jeg liker at du får et svar som er basically utgrodd hår. Det er liksom ikke slash eller en hav. Gutta, bare hippa langt. Jeg bare hippa ha det lenge. Langt hår uten viker. Langt hår uten viker, basically. Og det bleika. Kurt Cobain hadde jo ikke bleika hår, han er jo blond. Han var ikke blond. Er han blond? Er han vel? Er ikke Kurt Cobain naturlig blond? Nei, bleika. Nei, er du seriøst? Bleika. Det er mulig, jeg er på tynn is her. Ja, nå tror jeg det er på tynn is. Uansett. En mann uten hår skal aldri komme påstander om hår. Nei, jeg har sagt. Ja, ta neste spørsmål da, smartass vikefar. Vikefar? Vike ikke vikefar, blir det da. Ja, ikke vikefar. Hva er det kjipeste, hvem er det nå da? Nei, Anders, jeg startet. Anders, ja. Hva er det kjipeste du føler du gjør av ren høflighet? Eller hva er det du gjør av ren høflighet som du synes er kjipt? Det er veldig fint hvis du ikke driver romstere på kjøkkenet, Bjørnar. Det synes jeg fremstår uprofesjonelt. Jeg skal prate mye ikke det. Det blir vel med tanke på jobb da. Ja. Hvis det er noen litt sånn små, frekke gjester eller noe sånt, som måtte ikke sette pris på liksom, bare, eller som er bare dølle folk generelt, men er litt frekke og ikke er noe særlig høflige eller oppfører seg som generelt bare folk. Og så må jeg liksom gå og rydde glass og liksom rydde etter de og de liksom, og spesielt nå som er bordservering da. Og for da rydder vi jo, da serverer vi på bordet og rydder veldig av bordet, og veldig sånn her, jeg føler meg liksom, jeg kan ikke vise min på en måte avsky av dems oppførsel når jeg går ut og plukker det glasset, for jeg må liksom sånn, si for deg hvis det skal være noe mer da. Ja, riktig. Mens jeg bare innerst inne bare sånn her, du skal ikke få en dråpe til din idiot, og sånn. Ja, riktig. Det er ikke den generelle gjesten på, ja, egentlig. Nei, egentlig, altså man skal, jeg bare kunne, ja.
Nei, men eller det spørs hvilken dag det er. Men generelt sett så er det jævlig hyggelige folk. Men av og til så er det noen sånne jækla unntak som bare er bare sånn. Jeg hater at jeg må liksom være serviceinnstilt for deg nå. Ja. Så service er vel egentlig kanskje stikkordet her. Ja. Det er det samme hos meg, ass. Det er å gi kunder som... Hva er det du jobber med? På Vans. Ja, riktig. Du har jobbet i klesbutikk, du. Klesbutikk. Du er en er fashionista? Nei. Litt av fashionista. Men har ikke vi en låt som er litt, som handler litt om... Jo, vi, vi har jo faktisk en låt på skiva som heter Customer Service, som ja. Handler om litt den der frustrasjonen av... Om akkurat det greiene her. Ja, riktig. Det er jo den mest pissed off låta på skiva så. Ja, men da driter vi resten av spørsmålet. Så sjekker vi bare ut den låta ved siden av et tidspunkt. Har du en ny spørsmål? Ja, den Anders. Mm-hmm. Apokalypsen har skjedd. Jeg er usikker på hva det heter Anders nå. Nei, jeg bare hvilken rekkefølge vi var i. Apokalypsen har skjedd, ja. Men du overlever. Du bare får redde han. Bare jeg. Du får redde en film, et album og en norsk fotballspiller. Oi. Hvilke? Nå kan ikke jeg en døyt om fotball da. Men jeg kan si hva var det var? En film, et album ja. Og en norsk fotballspiller. Ok, da sier jeg min norske guilty pleasure film som jeg aldri blir lei av. Det må ikke være norsk. Nei, nei, men ja, okay, jeg bare ja. Legger til at den, det er min guilty pleasure film of all guilty pleasure filmer. Det er den Jeg reiser alene. Etterfølgeren til Manson med Sikker Tyngve. Ja, nå er jeg med. Ja, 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 ok ja. Er det en guilty pleasure? Ja, fordi, eller min. For det er jo liksom ikke noe sånn. Det er jo norsk film, så jeg føler ikke at det er så mange film, norske filmer som er sånn bra, bra av alle filmer i filmens historie. Okay. Ja, Så jeg setter den under guilty pleasure. Og så er det ikke film jeg gjerne sånn, hei, skal vi se den eller? Når du er, liksom, har noen kompiser på besøk. Kan jeg bare korrigere, jeg bare slenge en kjapp ting. Nå er det alltid noen, når man sier guilty pleasure, det er noen som sier med, det er ikke helt guilty pleasure. Ja, men du skjønner poenget. Ja. Sånn, vi går videre. Takk. Ja. Vi slåss etterpå. Nei, så er jeg veldig redd av den. Og et album. Et album, ja. Jeg vil nok... Åh, det står mellom... Nevermind. Og vet du hva? Det står mellom Nevermind og Gorilla Biscuits med Star Today. Vet du hva? Jeg tar Star Today. Gorilla Biscuits med Star Today. Og hva var det siste? Norsk fotballspill. Jeg bare sier Ole Gunnar Solskjær, for det var så kult at han var på Manu når jeg var det er rødde. Den eneste gangen i perioden i mitt liv jeg hadde peiling på fotball, det var i 1997. Jeg hadde motsatt, jeg begynte når jeg var 27. Ja, men jeg var sent ute. Med fotball? Ja. Men gulig. Nå ble han kritisk. Ja, men oi, oi, oi ja. Men ja, samme spørsmål til deg, Lars. Doolittle av Pixies. Det er det jeg har hørt mest på av alt, tror jeg. Og ikke slutter å høre på. Film, kanskje Fight Club. Film var vanskelig, altså. Det er så stress. Fight Club er spennende, da. Og der er Pixies med, da. Det blir mye Pixies. Men da får jeg med den sangen da, som er fra Surferosa. Også norsk fotballspiller, så blir det vel Jon Carew da, han har så fete reklamer for tiden. Kan du ta med seg noe av dere reklamerspennene? Det er ikke personligheten hans, det er kun reklamer. Er det han som sier chill og spill? Chill og spill for kommand. Nei, er ikke det? Jo, faen, det er Jon Carew. Ja. Og blandet noe, et lite øyeblikk ut av seg Jon Arne Riise. Men det er bare, faen. Nei, ingen velger han. Nei. Har du et nytt spørsmål, Erik? Ja, jeg har vel det. Hva? Nei, den der ikke. Jeg må vurdere spørsmålet. Hva er det verste måten du har sett noen tabbe seg ut på? Oi. Det kan hende navn da, for å holde det anonymt. Det er sjeldent jeg er i sånne situasjoner hvor noen liksom tabber seg ut med liksom stor T. Hvor det er sånn... Da jobber jeg bar, da ser noen drit seg ut liksom. Jo, men så jobber jeg på et sted hvor folk oppfører seg delvis ja. Det er liksom nå må jeg tenke på. Kommer du på noe, Lars, der du sitter og humrer for deg selv? Ja. For hver gang jeg bruker litt tid på å tenke, så virker det som at du alltid har et svar klart. Vi var på et Nashville tidligere i sommer. Og så var det mye... Hvordan folk er det som hører på dette her?
Ja, samme. Ok, jeg prøver å komme meg gjennom. Det var et nærspill, og så var det en kompis som gikk rundt. Han gikk i truseskuffen til hun vi var på nærspill hos, og gikk rundt og lukta på den i sånn 10 minutter. Og så sier han sånn, hei, du må legge fra deg den trusa nå. Og så bare legger han fra seg trusa etter å ha gått og lukta på den i 10 minutter. Og så sier han bare, å fy faen, det er dårlig luft her. Så åpne vinduet. For det første så virker det hvor naturlig du synes at det har skjedd i utgangspunktet er. Det synes jeg er rart. Det er steg 1 av rart. Nei, på vansnarspill altså det... Og så er det hun som sier, nei, nå må du legge fra deg. Litt sånn, ja. Det holder en stund, men nå holder det liksom 10 minutter inn, ja. Så reagerer det. Og så er joken at du synes det han synes du lukter vondt i rommet. Ja, dårlig luft. Kontra trusa liksom. Ja, så han ville åpne vinduet. Jeg vet ikke om det er tabbet seg ut, men jævlig rart hvertfall, ja, ja. Det skal være. Men vet du hva, jeg kan jo putte meg selv inn i en situasjon her. Fordi dette er jo sånn ungdomsskole dritt seg ut tabbehistorie. Ja, ja, ja. Det var vet du, det er sånn 11-12 år siden eller noe sånt nå. Hvor jeg hadde nettopp blitt single, for jeg hadde gjort det slutt med hun jeg var sammen med. Og så hadde jeg jo på en måte liksom, det henger jo litt i lufta, sånn der ungdomsskole flings. Så jeg hadde jo lovt å på en måte ikke hukke opp med noen andre, og spesifikt liksom, spesifikt ei dame da. Oh, ja. Mm-hmm. Som var sånn, for det hadde vært noe sånn problem i liksom jalousi biten der fra før. Og så var det fest på liksom lokale velhuset. Og så hadde jeg fått, det er så lokalt det, ja. Det er fest på lokale velle. Det er sånn sett ni aldri. Velhusfest, ja. Ja. Hvor det alltid skjedde noe drama. Hvor det da Nannestad og Jessheim folk bare, ja. Men nei, så var jo hun som jeg ikke på en måte hadde fått lov til å hvertfall på en måte kikke på, hun var jo der da. Så hadde ikke jeg fått med at eksen min også kom senere. Så jeg var jo på dansegulvet med hun forbudte frøkna. Og så får jeg med meg at eksen min kommer inn, men jeg fortsetter allikevel å danse med hun foran trynet hennes. For nå hadde jeg på en måte gjort mitt innsalg. Jeg var liksom, jeg var mer redd for å miste innsalget hos hun forbudte frøkna, mer enn å på en måte tilfredsstille på en måte ønsket til eksen min da. Ja. Så gikk det jo så langt at vi liksom stod på dansegulvet og klina og sånn, og så ser jeg at eksen min løper ut og liksom griner, og jeg bare sånn, og så går venninne hennes ut, trøster hun, og så tenker jeg sånn, faen, jeg får jo såpass dårlig som fint. Jeg prøver å snakke med henne, så får jeg beskjed liksom sånn, du skal ikke snakke med hun. Jeg bare, ja, men... Og så står jeg med mine kompiser og prøver liksom å roe ned drama litt. Grann. Og så er det en venninne i min gjeng, og en venninne fra hennes gjeng, som plutselig begynner å snakke med hverandre, og plutselig begynner de å slåss. Åja. Som resulterer til at liksom det blir mer drama rundt, så det blir liksom to svære ringer, og bare hele festen bare dabber helt av, fordi det er liksom... Fordi du skulle danse og kline litt? Ja, bare fordi jeg skulle danse med ei litt sånn egentlig litt sånn frøken hadde lov til å ikke danse med, ja. Så jeg ødela jo egentlig hele festen, bare ved at jeg var idiot. Ja. Var det dårlig stemning lenge etterpå? Hvertfall et par uker. Ble du han jævla Anders Wenger? Hvertfall i venninnegjengen til eksen min, så ble jeg han jævla Anders Wenger. Ja, riktig. Hvordan er stemningen nå? Vi ble jo litt eldre da. Nå tror jeg det er bare, jeg tror det er jeg eneste som husker det. Ja, ok, ja, men fordi jeg var jo syndebukken, så jeg, på en måte, det sitter litt lenger hos meg, ja. Og ting sitter generelt lenge hos meg, ja. Men hos dem, så tror jeg, hvis jeg hadde sagt det nå, så tror jeg de bare hadde, husker jeg ikke det helt tatt. Men for man var jo 16-17, men ting som skjedde, det husker man jo selv. Men du, hva er det styggeste du eier? Det styggeste jeg eier? Det er dagens siste spørsmål. Det må være en sånn der t-skjorte jeg fikk av tanta min til jul en gang. Hva er det som gjør den stygg? Det er så rart, fordi det er en sånn, det er helt liksom plain t-skjorte, men det er på en dobbelt t-skjorte som er sånn sydd, sånn, sømmene er sydd sammen. Men så er det på den øverste, sånn ytterste t-skjorta, så er det på en måte klippt opp på en måte bokstaver, så at den innerste t-skjorta blir på en måte fargen inn i fargen bak de bokstavene. Oh, fy faen. Fordi den ytterste er svart, og så den innerste er grønn. Så at skriften blir grønn. Så at skriften blir grønn, men den er ikke liksom klippet opp sånn sjablongaktig. Den er bare litt sånn, litt sånn røff klippet opp. Så står det, jeg vet ikke faen hva det står for. Jeg tror det står noe sånn der
Rock. Ja, noen, ja, jeg husker ikke, for jeg har ikke sett, tatt den opp av skapet mitt på sånn 3 år. Best er når du står sånn University of State doesn't exist. Det er det beste som på sånne klær. Men jeg tror det står bare sånn, et sånn tøft ord. Ja. Som sånn rough, rock, et eller annet og sånt noe. Ja. Og jeg bare, det er, altså husker du, jeg pakket opp, og tante meg bare i drommet, og bare sånn, jeg har aldri ljugd så mye i hele mitt liv. Ja. Og vært glad, altså vært. Vet du nå at du synes den er stygg? Ja, det er jo det styggeste jeg er. Ja, men er hun klar over? Nei, jeg har ikke sagt det. Hun tror fortsatt du synes den er fin. Jeg håper ikke det, for det er jo såpass lenge siden. Ja. Så hvorfor den er i skapet mitt fortsatt, aner jeg ikke. Ja, kan ikke du sende oss et bilde av den? Når du kommer hjem. Jeg skal, hvis jeg klarer å finne frem, så skal jeg finne. Ja, vi gjerne ser. Det er det styggeste jeg har. Lars? PC-stolen min, tror jeg. Det er bare skum igjen. PC-stolen min? For det første, er det sånn dritstygg. Hva beskriver PC-stolen din? Det ser ut som jeg har fise i hølet inn, liksom. Det er bare skum igjen. Hvorfor har du ikke investert i en ny stol? Nei, det gidder jeg ikke. Han betaler jo fortsatt regninger opp til Tromsø. Oi, sånn, hei, sånn. Martin, hvilken land er det? Ja, men da har vi kommet til vei senere, Herman. Det har det. Vi skal høre en låt til fra platen Inflated Sense of Purpose. Og den kan høres på Spotify og alle sånne digitale medier. Yes. Den kan kjøpes på Bandcamp. Har du noen Bandcamp? Ja, opplegg? Bandcamp, ja. Karkosa, yeah. Oslo, tror jeg. Karkosa, Oslo.bandcamp.com. Ja. Låta vi skal høre nå heter Vertigo. Vertigo. Ja, Vertigo. Yeah. Det er første låta på platta. Ja, dere dro en YouTube. Ja. Ja, sånn kan det gå. Takk for besøket, Herman. Takk, takk. Vi avslutter med en rar lyd på tre. 1, 2 3. Alle gikk lavmært, ja. Den skal jeg ikke komme. The way